Hei og velkommen til Biri. For 5 år siden så arrangerte Biri Pjall og Pedal, en lokal sykkelgruppe, en felles hardøkt hvert år, som vi kalte Ytteråsen Grand Prix. Vi I Biri IL Sykkel, nyoppstartet sykkelklubb, vi skal blåse litt liv I denne tradisjonen. Og neste år, 2017, så arrangerer vi Ytteråsen Grand Prix som et godkjent sykkelritt som skal stå på terminlista. Vi har lagd en ny avslutning på løypa, som vi ønsker å vise dere nå, både for nye og gamle deltakere. Så ta og studer den filmen som følger her, så håper jeg at vi ses neste år.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart. You'll come save me. My knees are feeling.